Leksjon 1. Naturens hjelpere. Hei, Anna. Jeg så deg og broren din samle løv i går. Hei, John. Ja. Vi hjalp til i hagen. Det er gøy å jobbe sammen. Det høres flott ut. Hva gjør du med bladene når du har samlet dem? Vi pleier å lage en stor hai og deretter hoppe i den. Det er som et minieventyr. Det høres spennende ut. Har du andre morsomme aktiviteter i hagen? Noen ganger planter vi blomster eller grønnsaker. Det er givende å se dem vokse. Jeg elsker det. Hagearbeid lærer tålmodighet og omsorg. Har du en favorittplante? Jeg liker veldig godt solsikker. De er så lyse og blide. Solsikker er vakre. De får meg alltid til å smile. Dyrker du dem hvert år? Ja, det gjør vi. De tiltrekker seg sommerfugler, som er en annen bonus. Det er fascinerende. Jeg har hørt sommerfugler er viktige for pollinering. Nøyaktig. De hjelper blomster med å vokse og produsere frø. Naturen er fantastisk, ikke sant? Absolutt. Det er flott at du og broren din hjelper miljøet. Takk. Vi prøver å gjøre vårt, selv med små handlinger. Hver liten bit hjelper. Hva er ditt neste prosjekt i hagen? Vi vurderer å lage en komposthø. Hva synes du? Det er en god idé. Det reduserer avfall og gir næring tilbake til jorda. Høyre. Jeg kan ikke vente med å begynne. Alt handler om å være miljøvennlig. Definitivt. Det er tilfredsstillende å ha en positiv innvirkning. Leksjon 2. Lyse ideer. Hei, Anna. Har du tenkt på å skifte lys i huset ditt? Hei, John. Ja. Jeg vil bytte til LED-lys. De er mer effektive, ikke sant? Nøyaktig. LED-lys bruker mindre energi og varer mye lenger. Det er perfekt. I tillegg kommer de i forskjellige farger. Jeg elsker fargerike lys. Jeg også. Du kan skape forskjellige stemninger med dem. Noen spesifikke farger i tankene? Jeg tenker på varm hvit i stuen og blått i soverommet mitt. Gode valg. Blå kan være avslappende, spesielt om natten. Ja. Jeg vil også koble fra ubrukte enheter for å spare mer energi. Det er et smart trekk. Mange enheter bruker fortsatt strøm selv når de er av. Nøyaktig. Det er overraskende hvor mye energi vi kan spare ved å være oppmerksomme. Sikkert. Har du sjekket strømregningen i det siste? Ikke nylig, men jeg er nysgjerrig på om det er en forskjell etter endringene. Det blir spennende å følge. Å gjøre små endringer kan ha store konsekvenser. Absolutt. Jeg ønsker å bli mer miljøbevisst i hverdagen. Det er et fantastisk mål. Hvert skritt teller mot en grønnere planet. Jeg er enig. La oss oppmuntre andre til å gjøre lignende endringer også.
Definitivt. Sammen kan vi inspirere flere til å være energieffektive. Leksjon 3. Fargerike valg. Hei Anna, jeg hørte at du pusser opp rommet ditt. Hei John, ja. Jeg vil male veggene med uttrykksfulle og levende toner. Det høres spennende ut. Hvilke farger vurderer du? Jeg tenker på en lys turkis og en solgull. De gir virkelig energi til et rom. Det er gode valg. De må få rommet til å føles livlig og muntert. Nøyaktig. Jeg vil også legge til noen fargerike kunstverk som matcher veggene. Kunst kan virkelig forbedre atmosfæren. Har du noen spesifikke deler i tankene? Jeg ser etter abstrakte malerier som bruker dristige farger. De vil sprette mot veggene. Det er en smart idé. Å blande forskjellige stiler kan skape et unikt utseende. Ja. Og jeg ønsker å inkludere noen planter også. Grønt gir en fin touch. Absolutt. Planter gir liv til et rom og forbedrer luftkvaliteten. Høyre. Dessuten er de vakre å se på. Har du noen gang malt et rom? Jeg har. Det er mye arbeid, men veldig givende når det er gjort. Jeg kan tenke meg. Jeg trenger definitivt litt hjelp med malingen. Jeg hjelper deg gjerne. Det er alltid morsommere å gjøre det sammen. Takk, John. Vi kan lytte til musikk mens vi maler for å gjøre det hyggelig. Flott idé. Musikk gjør alltid oppgaver morsommere. Hva er favorittspillelisten din? Jeg elsker positive sanger. Det holder energien høy mens vi jobber. Høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å se det ferdige rommet. Leksjon 4. Motefunn. Hei Anna, jeg så deg i en ny kjole her om dagen. Hei John, ja. Jeg fikk en blomsterkjole og en stripete. Begge er knelengde. Fine valg. Blomstermønstre er så friske og levende. Hva liker du best med dem? Jeg elsker hvordan de kan lyse opp antrekket og humøret mitt. De er perfekte til våren. Absolutt. Og hva med den stripete kjolen? Stripene gir en morsom vri. Det er mer uformelt, men fortsatt stilig for utflukter. Høres allsidig ut. Har du en favorittmåte å style dem på? Jeg pleier å kombinere den blomsterkjolen med en dongerijakke og sandaler. Det er en flott kombo. Denimen utfyller virkelig blomstermønstre. Nøyaktig. For den stripete kjolen liker jeg å bruke den med et belte for å fremheve midjen. Smart valg. Belter kan virkelig endre utseendet til en kjole. Det gjør de. Tilbehør gjør en stor forskjell i hvordan et antrekk føles. Hvilket tilbehør velger du vanligvis? Jeg elsker å bruke statement-øreringer. De legger til en pop av personlighet. Det er en morsom idé. Foretrekker du dristige farger eller mer subtile toner til tilbehøret ditt?
Jeg liker sterke farger. De skiller seg virkelig ut mot antrekkene mine. Det kan jeg se. Det handler om å uttrykke stilen din. Hva er det neste på handlelisten din? Jeg vurderer å kjøpe et par søte sandaler til sommeren. Det høres perfekt ut. Fottøy kan virkelig binde et antrekk sammen. Leksjon 5. Karrierehensyn. Hei, Anna. Jeg har tenkt mye på karrieren min i det siste. Hei, John. Virkelig? Hva tenker du på? Jeg vurderer noen få alternativer, men jeg er ikke sikker på hvilken vei jeg skal ta. Det er forståelig. Hvilke felt ser du på? Jeg er interessert i markedsføring og grafisk design. De virker kreative og dynamiske. Begge er spennende. Har du tenkt på hvilken du liker best? Jeg elsker ideen om grafisk design, men markedsføring interesserer meg også på grunn av den strategiske side. Det er et vanskelig valg. Kanskje du kan kombinere begge deler? Det er en god idé. En rolle i markedsføring som involverer design kan være perfekt. Nøyaktig. Har du sett på noen spesifikke programmer eller kurs? Jeg fant noen nettkurs som dekker begge områdene. Jeg kan begynne med de. Det høres ut som et smart trekk. Å lære på nettet gir deg fleksibilitet. Ja, jeg liker at jeg kan lære i mitt eget tempo. Hva med deg? Noen karrieretanker? Jeg vurderer å gå inn i miljøvitenskap. Jeg ønsker å hjelpe til med bærekraft. Det er et edelt mål. Det er en økende etterspørsel etter dette feltet. Jeg vet. Jeg føler meg lidenskapelig opptatt av å ha en positiv innvirkning på planeten. Det er inspirerende. Har du undersøkt noen universiteter eller programmer? Ja, jeg har funnet noen som fokuserer på fornybar energi og bevaring. De høres perfekt ut for deg. Det er flott å se at du forfølger det du elsker. Takk, John. Jeg håper vi begge finner våre veier. Jeg er sikker på at vi gjør det. Det handler om å utforske interessene våre og ta det første skrittet. Leksjon 6. Parkeringsproblemer. Hei, Anna. Har du noen gang slitt med å finne parkering i byen? Hei, John. Absolutt. Det kan være et skikkelig mareritt noen ganger. Jeg vet. Jeg ender ofte opp med å sirkle rundt i evigheter. Hva pleier du å gjøre? Jeg prøver å ta offentlig transport når jeg kan. Det er så mye enklere. Det er et smart valg. Har du en favoritt-transportform? Jeg elsker T-banen. Det er raskt og unngår trafikk. Hva med deg? Jeg foretrekker å sykle. Det er sunt, og jeg kan parkere hvor som helst. Det høres gøy ut. Men er det ikke risikabelt i trafikken? Litt, men jeg er forsiktig. Dessuten er det en fin måte å utforske byen på. Ekte. Noen ganger går jeg i stedet, spesielt i fint vær. Å gå er fantastisk. Du merker så mye mer rundt deg.
Nøyaktig. Dessuten er det gratis. Har du noen gang prøvd å dele bil? Det har jeg, men jeg synes fortsatt det er vanskelig å parkere med det også. Ja, det virker som det alltid er en utfordring med parkering. Noen ganger tenker jeg at jeg bare burde jobbe hjemmefra for å unngå det. Det er en god idé. Fjernarbeid har sine fordeler, ikke sant? Det gjør det virkelig. Ingen parkeringsproblemer og mer tid til meg selv. Høyre. Men jeg savner det sosiale aspektet ved å gå på kontoret. Samme her. En balanse er nøkkelen, antar jeg. Hva synes du? Absolutt. Litt av begge verdener kan være ideelt. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss fortsette idédugnaden om løsninger. Leksjon 7. Historiske ekkoer. God morgen, Anna. Har du lest om Victorias barnebarn og deres innvirkning? Hei, John. Ja, det er fascinerende hvordan de undertrykte folk i løpet av den tiden. Nøyaktig. Det førte til betydelig uro, gjorde det ikke? Definitivt. Den russiske revolusjon var et vendepunkt. Det var det. Så mange endringer skjedde på så kort tid. Akkurat, og så kom mellomkrigstiden, som var ganske svulstig. Det var det virkelig. Verden forandret seg dramatisk den gang. Jeg synes det er interessant hvordan historien gjentar seg på noen måter. Ja. Lærdommene vi lærer ser ut til å gi gjenklang gjennom tiden. Tror du vi gjør de samme feilene i dag? Noen ganger føles det slik, spesielt med sosiale problemer. Avtalt. Bevissthet er avgjørende for å unngå å gjenta historien. Utdanning spiller en stor rolle i det, tror du ikke? Absolutt. Jo mer vi vet, jo bedre valg kan vi ta. Det handler om å forstå fortiden vår for å navigere i fremtiden. Nøyaktig. Så hvordan tror du vi kan fremme denne bevisstheten? Engasjerende diskusjoner som dette er en god start. Leksjon 8. Parker og topper. Hei, Anna. Har du noen gang besøkt Joho eller Kootenay nasjonalparker? Hei, John. Det har jeg ikke, men jeg har hørt at de er vakre. Hva synes du? Det er de virkelig. Spesielt Mount Robson. Det er fantastisk. Jeg har sett bilder. Utsikten ser utrolig ut. Hva gjorde du der? Jeg gikk noen stier og så fossefall. Naturen var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Var løypene vanskelige? Noen var utfordrende, men andre var enkle og familievennlige. Jeg elsker det. Det er flott å ha alternativer for alle ferdighetsnivåer. Absolutt. Naturen skal være tilgjengelig for alle. Foretrekker du fotturer eller bare slappe av i naturen? Jeg liker begge. Vandring gir meg en følelse av eventyr. Å slappe av hjelper meg å lade opp. Det er en perfekt balanse. Hvilken tid på året synes du er best å besøke? Sensommeren er fantastisk.
Været er vanligvis mildt og utsikten er klar. Høres ideelt ut. Det vil jeg gjerne oppleve. Noen tips til førstegangsbesøkende? Ta med rikelig med vann og snacks. Og ikke glem kameraet ditt. Godt råd. Å fange disse øyeblikkene er så viktig. Sikkert. Naturen har en måte å inspirere oss på, ikke sant? Det gjør det virkelig. Jeg føler meg alltid uthvilt etter å ha tilbrakt tid utendørs. Samme her. La oss planlegge en tur sammen en dag. Leksjon 9, shoppingeventyr. God morgen, Anna. Har du funnet det perfekte antrekket ennå? Hei John. Ikke ennå, men jeg planlegger å bla gjennom forskjellige butikker snart. Det høres spennende ut. Hvilken stil er du ute etter? Jeg vil ha noe uformelt, men stilig, kanskje en fin kjole. En kjole høres nydelig ut. Har du en bestemt farge i tankene? Jeg tenker på noe lyst, som gult eller blått. Gode valg. Lyse farger kan virkelig lyse opp dagen din. Nøyaktig. Dessuten er de perfekte for den kommende sesongen. Har du sjekket noen nettbutikker? Noen ganger har de unike funn. Jeg har. Men jeg foretrekker å prøve ting før jeg kjøper. Det er smart. Fit kan være så vanskelig med netthandel. Ja. Og jeg elsker opplevelsen av å handle i butikk. Jeg også. Det er morsomt å utforske og oppdage nye stiler. Har du noen favorittbutikker du anbefaler? Jeg liker lokale butikker. De har ofte unike gjenstander. Det er en god idé. Å støtte lokalt næringsliv er viktig. Absolutt. I tillegg kan du finne noe helt spesielt. Jeg gleder meg til å starte shoppingeventyret mitt. Hva med deg? Jeg kan bli med deg. Det høres ut som en morsom dag ute. Leksjon 10, planlegging av vår ferie. Hei Anna, jeg har tenkt på turen vår. Det høres interessant ut. Hei John. Ja, det gjør det virkelig. Hvor kan vi bo under vårt besøk? Det er noen gode alternativer. Vi kan prøve en koselig hytte eller et hyggelig hotell. En hytte høres gøy ut. Det ville vært fint å være nær naturen. Nøyaktig. I tillegg kunne vi ha et bål om kveldene. Det ville vært perfekt. Vet du om noen gode steder å leie? Ja, det er noen flotte hytter i nærheten av innsjøen. Wow, det høres fantastisk ut. Hvor langt er de fra hovedattraksjonene? Ikke langt i det hele tatt. Bare en kort kjøretur til turstier og parker. Stor. Jeg elsker å utforske nye stier. Er det noen guidede turer tilgjengelig? Ja, noen hytter tilbyr gødede turer, noe som kan være morsomt og lærerikt. Det ville være en god måte å lære om området på. Hva med matalternativer? Vi kan lage mat i hytta eller sjekke ut lokale restauranter.
Jeg vil gjerne prøve noe lokalt kjøkken. Noen anbefalinger? Det er en nydelig restaurant i nærheten som serverer tradisjonelle retter. Det høres deilig ut. La oss også lage en liste over steder å besøke. Definitivt. Vi bør inkludere noen naturskjønne steder for bilder. Leksjon 11. Historiske eventyr. God morgen, Anna. Har du hørt om de oppløste soldatene fra 1865? Hei, John. Ja, jeg leste noe om tidligere svarte slaver og unge menn som søker eventyr. Nøyaktig. Etter borgerkrigen var mange på jakt etter nye muligheter. Det er fascinerende. Hva slags eventyr søkte de? De flyttet ofte vestover, utforsket nye land og startet på nytt. Jeg kan tenke meg hvor spennende det må ha vært. Var de en del av noen spesifikke grupper? Noen dannet samfunn, og andre ble med i militæret for nye roller. Det er interessant. Det må ha vært en utfordrende tid for dem. Definitivt. De møtte mange hindringer, men deres motstandskraft var bemerkelsesverdig. Hva tror du motiverte dem til å fortsette å presse seg fremover? Håpet om frihet og et bedre liv drev mange av dem. Det er mektig. Historiene deres må være inspirerende å lære om. Sikkert. Vi bør utforske mer om deres bidrag til historien. Ja. Å forstå deres kamper kan hjelpe oss å sette pris på vår nåtid. Absolutt. La oss finne noen dokumentarer eller bøker om dette emnet. Leksjon 12. Styrke i familien. Hei, Anna. Jeg tenkte på hvordan familien min alltid har vært min styrke. Hei, John. Det er virkelig rørende. Hvordan støttet de deg? Når jeg følte meg svak eller usikker, var de der for å løfte meg opp. Det er fantastisk. Det er flott å ha et slikt støttesystem. Nøyaktig. Foreldrene mine lærte meg motstandskraft gjennom sine egne kamper. Det er inspirerende. Har du et spesifikt minne som skiller seg ut? Ja. Jeg husker en tøff tid på skolen da jeg ønsket å gi opp. Hva gjorde de for å hjelpe deg gjennom det? De oppmuntret meg til å fortsette å prøve og minnet meg om mine sterke sider. Det er mektig. Positiv forsterkning kan gjøre en slik forskjell. Sikkert. Det formet virkelig holdningen min til utfordringer. Jeg er enig. Familiestøtte kan hjelpe oss med å overvinne så mye. Føler du at familien din gir deg styrke også? Absolutt. Når jeg møter vanskeligheter, stoler jeg på dem for å få støtte. Det er utrolig hvordan den forbindelsen kan motivere oss, er det ikke? Ja. Det minner oss om at vi aldri er helt alene i våre kamper. Nøyaktig. La oss verne om disse relasjonene og fortsette å bygge dem. Leksjon 13. Forhandle en handyman-jobb. Hei, Anna. Jeg hørte at du leter etter en altmuligmann som kan jobbe rundt plassen din. Har du noe imot om jeg tar en titt?
Å, hei John. Ja, jeg har tenkt å få utført noen mindre reparasjoner. Tilbyr du tjenestene dine? Jeg har litt erfaring med grunnleggende vedlikehold og reparasjoner av hjemmet. Hvor mye ønsker du å betale per time? Den løpende prisen i dette området er vanligvis rundt 15 yuan per time. Fungerer det for deg? 15 yuan? Det virker litt bratt, synes du ikke? Jeg tenkte mer rundt 10 yuan per time. 10 yuan? Virkelig? Det er ganske lavt for kvalifisert arbeidskraft. De fleste altmuligmenn tar minst 15 yuan her. Jeg skjønner. Vel, jeg forhandler gjerne. Hva med å møtes i midten til 12 yuan i timen? Jeg synes det er en rimelig pris. Greit, 12 yuan per time høres rimelig ut. Når kan du begynne? Jeg har noen få oppgaver som trenger din oppmerksomhet. Perfekt, 12 yuan i timen er det da. Jeg kan dra over i morgen ettermiddag hvis det fungerer for deg. Fantastisk, i morgen ettermiddag er flott. Jeg setter stor pris på at du tar deg tid til å komme innom og hjelpe. Absolutt, jeg hjelper gjerne til. Bare gi meg beskjed om hva som må gjøres, så kommer jeg rett til det. Høres bra ut. Jeg skal lage en liste og ha den klar for deg i morgen. Dette kommer til å være til stor hjelp, John. Utmerket, jeg gleder meg. Bare gi meg beskjed om detaljene, så skal jeg takle oppgavene effektivt. Fantastisk, det er en avtale da. Jeg er sikker på at du vil gjøre en god jobb. Vi ses i morgen ettermiddag. Høres bra ut, Anna. Jeg vil være der klar til å gå på jobb. Gleder meg til å hjelpe til med stedet ditt. Fantastisk, jeg setter pris på det. Dette kommer til å gjøre livet mitt så mye enklere. Takk igjen, John. Det gleder meg, Anna. Jeg er glad vi kunne finne ut av detaljene. Vi ses i morgen. Leksjon 14, utvidelsen vestover. Hei, Anna. Visste du at USA ekspanderte vestover på 1800-tallet? Virkelig? Det skjønte jeg ikke. Hva skjedde i denne perioden? Vel, amerikanere var ivrige etter å flytte vestover inn i land som opprinnelig ble holdt av forskjellige amerikanske indianerstammer. Jeg skjønner. Så den amerikanske regjeringen prøvde å skaffe seg mer territorium, selv om det betydde inngrep i indianernes land? Ja, det er helt riktig. Det var denne sterke følelsen av a manifest destiny, troen på at det var landets skjebne å utvide fra kyst til kyst. Det høres ut som det kunne ha ført til noen konflikter med urbefolkningen som allerede bor i de vestlige regionene. Absolutt. Regjeringen brukte ofte taktikker som traktater og tvangsflyttinger for å prøve å rydde veien for bosetting vestover. Det er virkelig trist å høre. Indianerne må ha følt at deres land og levesett ble tatt fra dem. Dessverre var det akkurat det som skjedde. Stammer som Cherokee, Choctaw og Creek ble tvangsfjernet fra sine forfedres hjemland. The Trail of Tears, det er en av de mest hjerteskjærende hendelsene i amerikansk historie. Alt i navnet til utvidelse vestover. Ja, det er et mørkt kapittel som vi fortsatt sliter med i dag.
Utvidelsen kom til en enorm kostnad for urbefolkningen. Det er en nøktern påminnelse om hvordan jakten på makt og territorium kan føre til brudd på menneskerettighetene. En vanskelig, men viktig del av vår fortid. Absolutt. Vi må erkjenne den historien, hvor ubehagelig den kan være, for å lære av den og gjøre det bedre fremover. Godt sagt, John. Å utvide vår kunnskap om disse komplekse historiske hendelsene er det første skrittet mot å fremme større forståelse og rettferdighet. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Å ha denne typen gjennomtenkte diskusjoner er avgjørende for å kaste lys over realitetene ved ekspansjon vestover. Leksjon 15, Flavor Expedition. Hei, Anna. Jeg har en idé til noe mer eventyrlystent enn våre vanlige snacks. Har du lagt merke til at honning kommer i alle slags unike smaker i disse dager? Å, virkelig? Det hadde jeg ikke skjønt. Hva slags smaker snakker du om? Vel, her om dagen så jeg en lavendelhonningsmak. Er ikke det spennende? Lavendelhonning. Det høres ganske interessant ut. Jeg elsker de florale tonene av lavendel, så jeg kan forestille meg at den vil passe veldig fint med honningens sødme. Nøyaktig. Og det er ikke den eneste unike smaken der ute. Det er alle slags håndverkshonning fylt med ting som rosmarin, sitrus, til og med chilipepper. Wow, hvem hadde trodd honning kunne være så eventyrlig? Jeg pleier å holde meg til den klassiske, enkle varianten, men nå har du fått meg nysgjerrig på å prøve noe nytt. Jeg vet, ikke sant? Det er som en hel smaksekspedisjon som venter på å bli utforsket. Synes du ikke det ville vært morsomt å smake på en liten honning sammen? Definitivt. Jeg er alltid klar for å prøve nye og unike matopplevelser. Hvor kan vi finne alle disse gourmet-honningsvariantene? Jeg så en liten spesialitetsbutikk nede i gaten som ser ut til å ha et stort utvalg. De har krukker fra alle forskjellige lokale bigårder. Perfekt, la oss dra dit akkurat nå. Jeg ser allerede for meg alle de deilige måtene vi kan bruke disse smaksatte honningene på. Å, godt poeng. Vi kan dryppe dem over yoghurt, bruke dem i baking, til og med blande dem i te eller limonade. Mulighetene er uendelige. Dette blir et spennende kulinarisk eventyr. Jeg er klar når du er, John. Fantastisk. La oss legge ut på smaksekspedisjonen vår. Jeg har en følelse av at vi kommer til å oppdage noen ekte honningperler. Leksjon 16, Sportsprat. Hei, Anna. Har du sett den nye sportsbutikken i sentrum? Hei, John. Ja, jeg la merke til det. De selger alle slags sko og treningsklær. Nøyaktig. Jeg hørte at de har spesielle sko for løping. Løper du ofte? Det gjør jeg. Jeg elsker å løpe om morgenen. Det føles forfriskende. Det er flott. Jeg har tenkt på å skaffe meg nye joggesko. Noen anbefalinger? Sjekk definitivt ut butikken. De har merker som fokuserer på komfort og støtte. Jeg vil ha sko som er lette også. Har du prøvd noen spesifikke merker? Ja, jeg liker Nike og Adidas. Skoene deres er designet for rykelse.